Forfeit the game before somebody else takes you out of the frame and put your name to shame. Cover up your face. You can't run the race. The pace is too fast. It just won't last. Det er litt forskjellig da, på hvordan jeg trener når jeg trener for en konkurranse og off-season. Jeg kan ta off-season først, da blir det som regel deler jeg kroppen opp på en hel uke. En fem- eller fire-dagersplitt, som regel en fire-dagersplitt. Trener mandag, tirsdag, så fri onsdag, trener torsdag, fredag. Og da kjører jeg som regel mandag, brøst, biceps, mage. Tirsdag kjører jeg bein. Onsdag fri, torsdag kjører jeg skulder og triceps, og eventuelt mage hvis jeg får tid. Og fredag kjører jeg rygg og nakke, så jeg er fri helgene. Sett og rep er opp og ned. Jeg kjører som regel høy intensitet, det vil si jeg varmer opp ganske bra på en øvelse først. En baseøvelse kjører jeg alltid først, for eksempel på brøst hvis jeg kjører skråbenk først en dag. Varmer jeg opp, og så kjører jeg hvert set eller to set på de tyngste vekta. Eller neste øvelse, da kjører jeg ikke så tungt. Da kjører jeg kanskje tre set med den samme vekta. Og så på siste så kjører jeg enten noen flies eller kabel crossover. Så jeg ligger på rundt en 12 set på brøstet. Jeg går til biceps, så ligger jeg på en 9 set. Tre øvelser med tre set i hver. Jeg sirkulerer gjerne på treninger fra uke til uke, hvordan jeg kjører øvelsene. Benkpress, det kanskje starter med en uke, jeg skal jobbe en annen. Så for å få litt variasjon liksom, i systemet. Beina, de
De har ikke vokst så bra som jeg ville at de skal gjøre, så der har jeg kjørt alt mulig fra høyre på lavere, på høy intensitet og mer hvile og alt. I periode kjørte jeg beina 2 ganger i uka, startet med baksiden den ene gang i uka, forsiden den andre. Og det fungerte ganske bra. Da kjører jeg som regel varmer opp med lårstrekk, for jeg har litt problemer med det ene kneet, for å bli varm og få mye blod i kneet. Da kjører jeg knebøy, beinpress, hacklift, utfall, det de øvelsene jeg håper det fungerer bra. Repper for alt fra 4 til 15. Baksiden kjører jeg som regel en 3 øvelser der også, med en 3 set i hver, pluss oppvarming. Og leggene de kjører jeg 9 set med 3 øvelser der også. Det er bare sirkulerer. Vi har så masse utstyr her, så vi kan bytte på nesten hver gang jeg trener hva vi kjører først. Dagen etter jeg har kjørt beina, da er jeg som regel ganske gående i kroppen, så da er det greit å ta en fri da. Starter opp igjen på dagen etterpå med skuldre. Og da kjører jeg som regel alltid en øvelse med å få litt varme i skuldrene først. Kjører jeg bakse skuldrene først. Da synes jeg jeg får mer trøkk når jeg kjører pressøvelse på skuldrene etterpå. Hvis jeg går rett på for eksempel skulderpress, så greier jeg ikke å løfte så mye hvis jeg ikke har tatt den bakside skuldre først. Kjører 4 øvelser ned på skuldrene. Bestående av press. En for bakside skuldre, en for sideskuldre og en for foran skuldre. Noen ganger kjører jeg også nakken. Eller traps med på den dagen da. Enten shrugs eller upright rows med smal grep. Kjørt skuldrene, kjører jeg triceps etterpå. Jeg er også litt varm i triceps på grunn av pressøvelsen på skuldrene. Og der ligger jeg på 9 set der og på 3 forskjellige øvelser. Det er ikke noe fancy. Siste dagen da, jeg har dedikert til ryggen. Det er en kjapp vekt, og det er på fredag. Greit å bli fort ferdig noen ganger. Ryggen har alltid vært min sterke side, så der kjører jeg. Jeg kjører det som jeg har kjørt alltid. Der markluft er jo en stor del av ryggen min. Jeg har kjørt mye skinning. Nedtrekk, smalt, breit. Roing i alle varianter. Hantelroing jeg liker, stangroing. Men som regel så tar jeg 2 øvelser på ryggdagen. 2 øvelser med nedtrekk. Og 2 øvelser med draøvelser. Og det bytter jeg om hver gang hva de gjør sånn her. Roing, kabel, du har det muligheten her. Og det fungerer bra. Og så kjører jeg selvfølgelig markløs for korsryggen da. Selv om jeg får med meg korsryggen etter en knebøy også. Hvis det er litt tid igjen på fredag eller etter ryggen, så kjører jeg legger igjen. Så jeg prøver å kjøre de 2 ganger uka, for det er min svak side. Det ser ikke ut som det hjelper, men vi prøver. Det er min off-season trening. Stort sett så kjører jeg den samme treningen frem til det er en 6 uker igjen før en konkurranse. Det jeg gjør da, er å kutte ned på set på de forskjellige kroppsdelene. Og kjøre eller hele kroppen 2 ganger i uka. Og i såkalt 3-1-3-prinsipp så kjører jeg 3 dager på, 1 dag hvile, 3 dager på, 1 dag hvile. Kropp 3 dager. Da kjører jeg så regel brøst, rygg den ene dagen, skulder og armer den andre dagen, bein 3 dagen. Og sånn hele tiden. Det er stort sett det jeg gjør, det fungerer bra. Ikke noe fancy, bare baseøvelser. Når det gjelder kosten, altså off-season, så blir det... Det blir vanlig mat, kan jeg si. Sånn greit. Det som er viktigast for meg, det er å få i meg nok proteiner. Og det vil si jeg ligger rundt en 300 gram off-season i proteiner om dagen. Det er bestående av alt fra kjøttdeig, karbonadedeig, kylling, mørbrødbiff, egg. Ikke så veldig mye, for jeg har gått lei egg. Og proteinpulver. Det er som regel de kildene. Jeg har også tunfisk. Jeg har blitt litt mer favoritt nå, for jeg gikk lei kyllingen på siste dieten, og da smakte faktisk tunfisk bedre enn kylling. Brud eller vær.
Karbohydratene her, jeg er ikke en sånn karbomann som orker å spise så mye karbohydrater. For eksempel vanlig off-season da vi står opp om morgenen da. Klokka 7 tar meg en shake som er oppi der, er det en 4 dl bjørnslett kokte havregryn, vann, ta det i mikroovnen, ta 2 skuper med proteinpulver og bare med stavmiskeren, mikseren. Og det er et fullverdig måltid for meg i frokost. Cirka 2,5-3 timer etter det spiser jeg et måltid, enten bestående av kyllingfilet, kjøttdeig, karbonade i det bit av brød. Ikke noe mer enn det, fancy, liksom. Det er det. 3 timer etter igjen kan måltid bestå av det samme. Eller tar en shake og tar brødskiver. Kom hjem fra jobb. Jeg tar et lite måltid, ikke så fyller opp magen. Jeg pleier som regel å trene en time etter jeg kommer hjem fra jobb. Da spiser jeg med en gang jeg kommer hjem fra jobb. Men jeg pleier alltid å få med de 50 gram proteinene etter hvert måltid. Gå på trening. Trener maks time. Det er uten cardio. Jeg kjører ikke noe særlig cardio off-season. Jeg går tur med bikkja. Rett etter trening. Da pleier jeg som regel å ta en karbohydratdrikk og en proteindrikk blandet sammen. Dra hjem og dusjer. Innen en time etter det, liksom, etter den siste proteindrikken der, lager jeg et fullverdig måltid med alt fra ja, kylling, mørbrød, pizza. Det får jeg med, da klokka er rundt 8-10 på kvelden. Og da rekker jeg enda et måltid før jeg legger meg. Og da, som regel, har jeg ikke noe karb i det første måltidet. Så da er det som regel enten noe lett kjøtt, tunfisk, eller en proteindrikk da, altså. Det spørs hva jeg orker og hvor seriøst det er i en off-season tida jeg trever der. Så det blir en 7 måltid da, med proteindrikk noen gang, cirka. Det er off-season. Gjett, da blir det litt annerledes. Jeg kutter alt melkeprodukter. Null melkeprodukter. Jeg kutter all sukker. Og bare ved å kutte de to tingene der, så ser jeg ganske stor forandring på 3 ukers tid. Kosten kan nesten være helt lik. Jeg bytter kjøttdeig til karbonade der, litt mindre fett. Sånne ting som det der. Jeg griller kyllingen i ovnen i stedet for å steke den i panna. Og kanskje gå litt ned på karpen. Ikke for mye, jeg spiser mesteparten av karpen før trening, kan du si, eller før klokka 3-4 tida på dagen spiser jeg mesteparten av karben, ikke noe særlig etterpå. Kun det eneste måltid jeg spiser karb, det er faktisk måltidet som er det gode måltidet etter trening, ikke det som jeg tar rett etter trening, men det nest siste da. Det har funket på meg, og det har jeg gjort hver gang jeg har vært på diett. Noen ganger, den siste dietten jeg var nå, var jeg litt nervøs, for jeg så det var 5 uker igjen. Og jeg synes jeg hadde litt dårlig tid. Det jeg gjorde da, det var å gå ned til 150 gram karbohydrater om dagen. Og gikk 1 time cardio på kvelden. Og det visste seg at det ga ganske kjappe resultater. Og jeg fungerer ganske bra på lav karb. 150 gram karb om dagen, det går bra for meg. Går jeg under 100, så er det problemet med å konsentrere meg på jobben. Jeg er veldig flink til å skjule det, men i lengden så blir det så glemsk at det går ikke så bra. Så stort sett viktigst for meg er å få i meg proteiner, så jeg ikke mister så mye muskelmasse på dieten. Det er ikke mer vanskelig å fancy enn det. Første gang jeg var på diet, visste ikke helt hvordan alt funket. Det jeg gjorde da, jeg hadde ikke noen å spørre, så jeg bare gikk på internett og kikket. Ok, da prøver jeg det, og det har faktisk fungert for meg. Da gikk jeg bytte det. Jeg kjører veldig lite fett på diet. Mange sier at jeg burde kjøre mer fett, mindre karb. Men jeg kjører kanskje litt mer karb da, og ikke noe fett. Og det har fungert veldig bra, veldig bra. Off-season synes jeg pleier å ta litt mer olje. Men jeg tar aldri noe olje som supplement. Det har jeg aldri gjort. Når det gjelder kosttilskudd, så
så syns jeg får det meste i meg fra maten. Kjører ikke noe særlig vitaminer og mineraltilskudd i off-season. Jeg kjører som regel det på dietten, da kjører jeg litt ekstra vitaminer og mineraler. Fordi da kan det hende bli en form i kost. Men jeg er sjelden syk, jeg har aldri vært syk så lenge jeg har vært på diett. Det sier kanskje litt rart. Så ikke noe fancy, bare kjøre på. Og det jeg liker mest av kosttilskudd, det er proteinpulver, liksom. Det er der jeg bruker pengene mine på. Og ren mat. Det er dyrt. Spise rent i Norge, det er dyrt. Jeg kunne gjerne levd på mer biff og ytrefilet, men det er ikke så billig. Du får det på tilbud noen ganger. Men selvfølgelig tunfisk, det er billig, men du blir lei av det òg.